Fiske Storøy. Altså, melkesjokoladereklame. Dette er jo helt fantastisk. Nei, vi stemmer. Ja. De nye forpakterne valgte Lotepus som storbonde. Lote hadde veldig lyst til å være storbonde, så han må jo ha veldig tro på seg selv. Men det er jo det med menn, da, at de overvurderer ofte sine egne kompetanser. Lote, hei. Og sammen skal de både drive gården og fullføre et krevende ukesoppdrag. De har allerede laftet og sjøsatt en kistebrygge, men ikke alt gikk helt som planlagt. Men det er jo skjev, da. Nei, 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 nei. Du har sett verre. Jeg har ikke sett verre. Nei. De skal også rosemale en tradisjonell telemarkstine, bake 16 rugbrød og lage ost og smør. Ulike og sterke personligheter gjorde at det tidlig oppstod diskusjon og åpen krangel mellom enkelte av deltakerne. Det er damer bare ferdig med, da. Fordi at penisen er i veien, da, eller? Ikke kom her. Nei, det her finner jeg meg faen ikke i. Må dere skjerpe dere? Nei, ikke snakk sånn til meg, Kari. Fordi du får ikke noe mer rett ved å skrike. Jeg har jo jobbet i dag, hele gjengen. Det er ikke noe mer å mase om. Men faen skal faen sin jævla barna passe på dette, for du stod vondre, da. Lotepus valgte Kari som første kjempe. Kari, første mann ut. Best klager, men sånn er det. Det er helt greit. Og de nyfødte kopplammene ble syke med diaré, noe som kan bli kritisk dersom de ikke greier å ta til seg den livsviktige første næringen. Jeg ble jo kjemperedd. Diaré kan jo virkelig lede til at de blir helt uttørket og utmattet og faktisk dør. Så det er jo det siste vi vil at de skal gjøre. Skal ikke vaske klær i dag, du? Ja. Så er det da. Jeg måtte få bytte bort av klesvasken og forskjellig sånn der dritting, for sånn kan ikke jeg da. Det går ikke, jeg vet ikke rent uansett. Jeg gidder ikke prøve. Da begynner det å lukte litt råt, Tom, jeg etter hvert, synes jeg. Så må jeg prøve å bestikke litt og få gjort dette her greiene som må gjøres. Jeg gidder jo ikke dille med det der, da. Ja! Kom, kan vi se. Dere får litt mer mat. Ja. Sånn. Vi ser, kan vi ta den først? Ja, kan vi få den? Ja. Hvordan er det her? Er det helt ville? Det er helt ville. Ja, kanskje dra, da. De har hoppet og breket den gang vi kom inn her. Altså, jeg har blitt utrolig knyttet til de to lammene. De har jo vært veldig syke, og det har vært grusomt å tenke at de kanskje må avlives fordi at de ikke er friske. Så det faktisk i dag å se at de hoppet litt mer rundt og hadde litt mer energi, det føles egentlig veldig godt. Kanskje du skal bade litt? Du skal bade litt, da. Kom til meg, din. Ja, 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 ja. Åh, det er så godt! Var det deilig å få bade litt? Ja. Åh, lille søte. Åh, så deilig. Så deilig det var. Var det deilig? Ja. Hvordan vil han hjemme på?
Ja, det begynner å nærme seg. Kjempebra. Står på soloppgang, så da tror jeg faktisk blir ferdig i god tid før, sånn at du kan tørke litt. Da vet jeg at det er godkjent da. Ja. I dag kommer mentor for å vurdere ukesoppdraget deltaken har jobbet med gjennom uken. Da er jeg så spent på den brunosten her. Men det er noen få siste forberedelser som gjenstår. Ja, men hvordan skal vi få den ut av denne boksen? Vi må dytte. Den her bruker koser vi fikk den ut av formen. Ja, den har klikket, altså. Her, vi kommer da. Skal vi ha den fredag på? Fredag. Hvis ukes oppdrag blir underkjent, så sliter vi. Altså, det betyr egentlig ganske mye hvis det blir godkjent, for da får vi litt kontroll på matsida. Jeg vet det blir kleint hvis vi skal bare tygge potet neste uke. Der, vet du. Fy faen, det er tomt. Var det siste? Det var siste. Ja, nydelig. Jeg er überfornøyd med den bryggen. Jeg så bare noe materiale som til slutt skulle bli en konstruksjon. Og jeg hadde jo aldri i verden forventet at vi skulle klare å produsere det som nå har blitt resultatet. Så jeg er jo überfornøyd. Jeg håper jo at den bryggen der kommer på UNESCOs verdensarvliste, så den blir værende for evig og alltid. Nå må du huske at klokken går. Ikke stå og dille meg når jeg står. Hvor er det ferdig da? Om Rekkes oppdrag går i boks, da vet jeg ikke, men nå har vi i hvert fall kontroll på bryggen. Bryggo er skjev da, under fundamentene, så, men jeg håper ikke mentor kan ha noe, og vi kan ikke gjøre noe med det uansett. Smøret vet jeg i orden. Om det er nok brød, ingen har kødda med noen greiene da. Nå er det jo da Bryggo jeg lurer litt på da. Så det ble fint altså, hvis vi hadde satt inn dette her nå med kjære og sånn, vet du. Kan ikke vi bare få Lar ned og rosemale hele brygget? Hele greia? Ja, det hadde vært helt perfekt. Rekker det på et par timer? Ja. Mentor og mentors kone er på vei til Storøy for å inspisere de nye forpakternes første ukesoppdrag. Blir det godkjent, får deltakerne 20 kroner de kan handle for på det lokale markedet. I tillegg får storbonden en kniv som vil komme godt med i en eventuell finale. Hei! Hei, god dag! God dag, god dag! Trader, vet du. Velkommen til Gars. Mange takk. Det er jo litt viktig nå at vi får tak i de pengene og får handla inn til gården så vi får normal mat. Slipp å ete på de mjølgreiene. Ja, hun kjennes jo søt der den står. Det blir jo viktig at hun er sødig. Han virker rolig. Er det ikke det? Det er dypt ut i dag. Det som har blitt spesielt er at du har faktisk lagt den første på langs, og ikke på tvers. Nei, da ligger jeg stokk til under der igjen da. Det er litt vanskelig å se i vannet her. Garantert. Jeg må vel kanskje bade da for å se det. Ja. Det ene avviket vi egentlig har i forhold til skissa di er at han rett og slett ikke har kommet langt nok ut, og det har du vurdert i forhold til høyda på land. Ja. Det er så lang tid det tok det. Ja, det tok lang tid. Jeg er jo litt sånn usikker på om han godkjenner det. Jeg vet ikke hvor streng han er. Jeg tror vi har bygget sånn noenlunde etter tegningene, men jeg kan jo absolutt ingenting. Så jeg bare krysser fingrene for at dette her går hjem, for at vi trenger de pengene. Oi, oi, oi. Ja, her ser jeg da levere 16 brød. Her er lite grann brende flekker. Det er køl. Brødene blir jo hvertfall godkjent. Hallo, it's Ida. Du vant hele dagen tilbake. Du må faen klare å gjøre 16 brød. Tror du hønegård på den nærmere? Jeg har lyst til å bare ta den. Alt var kjempebra med det brødene. Skal jeg ta den og legge den inn? Jeg håper jo virkelig at de er fornøyde med det jeg har gjort. Spesielt brødene, kanskje. Fordi der sto jeg jo alene på en måte, med hvertfall den deien. Så jeg håper virkelig at det blir godkjent. Ohoi, sann! Litt mørkt, kan man si. Litt mørke roser. Det er sånn detaljer sånn på rosemalingen, vet du, som er... Det skal være, det skal være symmetrisk, og så skal det være fade ut med fargen og sånn. Det er derfor jeg bruker så jævlig lang tid på det. Enten eller, det har dere fått med dere. Enten vil jeg ikke, eller så kan jeg gjøre det. Jeg vil ikke. Men det har vært litt en tålmodighetsprøve, det skal jeg love dere. Nå kommer han. Ja, pusen. Nå er vi spent. Nå er vi spent, altså.
Ja, hvis du begynner med rosemalingen. Den var helt topp. Det var ikke gamle nok motiv på sine. Det var ikke vaflene. Men ellers var de veldig fornøyde. Brødene. Ja. De var svidd noen. Mm. Yes. Men nå har sjelden tror jeg det sitter så flotte brød. Yay! Sjeldne fine brød dine, Ida. Nei, det var topp. Og smøret, det var perfekt. Wow! Osten var, det var, også, det var litt brun, men det var pannosen hadde gjort, og den var veldig sjelden at de gjorde det. Det var frisere. Det ble så fint. Jeg så det der brygget akkurat da. Ja. Ja. De har ikke dratt ut langgangen 1 meter sånn som det stod. Og så var det skjevt fremme. Men på grunn av at vi hadde tatt høgde for vatten, og da sa jeg til henne, argumentene var såpass gode at yes. Ja! Yes! Bra jobba. Bra jobba. Bra jobba. Kom igjen, Lars. Jeg er kjempe. Bra jobba. Jeg er drittkry av deg, ko. Faen, steike meg. Vi trenger litt opptur, altså. Ja, det var veldig gøy. Da har det vært alt, for det har vært en tøff, det var skikkelig tøff uke. Altså. Neida. Det var kjekt, dette. Ja, det var skikkelig bra. Ja, det var deilig. Som vi har arbeidet. Nei, som eier disse koppelammene, det er sånn at jeg tenkte å hente de hjem. Åja. De to koppelammene deltakerne skulle ta vare på, har fått i seg den viktige første næringen, og er nå sterke nok til å vende hjem igjen til nabogården. Vendela! Eierne til koppelammene. De har kommet for å ta dem med seg hjem. Åh! Ja! De har blitt tatt vare på. Var ikke det bra? Koppelammene blir hentet. Ja. Ja. Nå skal dere hjem, gutta. Ja, det skal dere. Nei, men de så jo fine, de. Ja. Ja. Dere har vært kjempeflinke. Ja. Virker ganske glad og lykkelig. Ja. Hei, gutter. Å, de er så søte. Ja, skal dere vokse opp og bli store, vet du. Ja. Ja. Fisarene har vært så redd for det, liksom. Sånn. Er du klar for å skilles fra dem? Ja. Ja. Det blir litt trist også da, de er så nydelig. Ja. Jeg blir kjempelei. God Inger. Ja, det er litt sånn følelse. Timmy og Tobias. Timmy og Tobias har vi kalt dem. Timmy er Tørebrøy. Der? Ja. Jeg har blitt utrolig glad i dem. Jeg er trist, litt lei meg. Ja, det er blandede følelser, egentlig. Litt vondt. Litt vondt inne. Det gjør det vondt. Jeg kommer til å savne lammene veldig mye. Jeg skal dere ha hjertelig tusen takk. Og takk skal du ha. Det her var en kjempefin jobb. Takk. Tusen takk. De har blitt fine. Ja. Takk for det. Takk skal du ha. Ha det. Ha det bra. Jeg blir... Jeg skjønner deg som jeg blir så glad i. Å, Gud. Får det fint, da. Det er litt nesten som at man gir bort noe veldig spesielt. Nesten som barn, faktisk. Gud, så rart å bli så glad i to små lam. Du har hatt intens for at du er ute, ass. Det var altså helt vondt. Ja, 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 det er helt feil. Har du vasket noen gang, da? Nei, vet du, jeg venter med å vaske klær til jeg har brukt siste plagg, jeg, for at jeg hater å vaske klær. Jeg har jo aldri vasket, jeg. Nei, vent da, du vet jo hvordan, du vet jo konseptet.
Jeg kan jo ikke vaske klær. Jeg har aldri vasket klær, jeg da, for faen. Dette her er... Er dette her første gang i historien at du har vasket dine egne klær? Ja. Dette her er stort, altså. Jeg er jo bare 46, for faen. Ja, det skulle jo mangle at du ikke hadde... At dette er første gang, da. Få det vekk, da. Sånn, og så tar du en klass med grønnsåpe. Ja. Og så pumper du over med kaldt vatten, sånn at det blir lunket. Sånn. Faen, helvete. Det var 2-6 mange ganger der, da. Du må ha noe mer, da. Hæ? Ta så heller ut det der. Fy faen, Lotte. Hvem er det, Olo? Det der har du... Har du sett fargen på det vannet der? Jeg driter for det oppi. Jeg ser det. Få bada deg vid for greia. Det er jo sosa. Fy faen, vi har jo ikke skapt dette. Nei, det der. Jeg tror du har spart hvis du bytter ut vannet et par ganger. Tror ikke det er reit, Olo? Nei, for faen. Ja, men hva skal jeg gjøre nå, Olo? Bare gjør det en gang til. En gang til, og så litt vann. Vri ut alt vattnet. Jeg så på da. Den kan du gnekke inn i. Jeg får deg ikke til. Jeg vet ikke hva det er. Jeg gidder ikke det. Jo. Ta og få ut vannet der. Sånn. Fy faen. Er ikke dette deilig? Ja, da må du finne vatten til meg da. Shit, underbukser og drit og lort. Det er for sjukt, er det ikke at jeg lærer deg hvordan du skal vaske klær? Ja, hva faen skal vi gjøre da? Skal du overleve på den farmen du, eller? Ja, gjerne. Ja vel, så vask klærne mine også da. Så hiver deg ut før du vet ordet til, da. Jeg skal spandere 6 halvliter på deg, gutt. 6 champagne, da. Ja, det er greit. Jeg drikker ikke øl, jeg vet. Da er det noe som du får verdens beste sider. Er det sider? Sider. Ja. Ok, fikser du klærne? Åja, sa jeg ja til å fikse, vaske klærne dine. Da var det sendingen 5 liter eller 10 liter med sider til deg. Ja. Til Oslo. Ja. Hvis du vasker de. Ja, det er greit. Det er greit. Siden det er deg. Ja, men jeg er deg. Jeg sender deg også, jeg. Ja, det er greit. Kjempebra, ja. Fiks da, da. Hva sa jeg egentlig ja til nå? Så går han kukken av, vet du. Hette jeg vasker kledene mine og styrer på litt sånne ting da. Jeg gidder ikke grisa på å ta i skitten hundebukser og alt av møkket da. Dette går ikke da, vet du. Han er en sånn undersøtten min, altså. Nei, han er veldig gøy. Det har jeg bare sett på TV, altså, hvordan man gjør. Sett, nå har jeg skylt kanskje 5 ganger, Lotte. Jeg fikk ikke vite hva han til å gjøre dette her. Hæ? Mye på grunn av at jeg ikke skjønner alt hva han sier. Nei. Sånn, Lotte. Ja, du er jækla flink, jo. Nå skal jeg bare ta vann opp henga til, og så kan du få lov til å gå opp der og kose deg, og så kan du vri opp. Og så henger det. Ja. Han vasker ikke med hjertet, Lotte. Hæ? Vasking har hjertet han ikke henger opp. Ok. Dette blir hjelp av meg en gang. Ja, de dette jo ned. Jeg gir ikke at dette ned nå. Du må lære deg å vaske klærne dine selv, gutt. Det er sånn som Kari Brømme sier du må lære deg å smøre brødskjeva dine kjær, som du lærte å vaske klærne dine kjær. Livet på landet. Jeg vil høre noe til deg, Johan Olo. Snart tid for andre kjempevalg på gården, og Kari må tenke på hvem av jentene hun ønsker å møte i tvekamp. Wow! Ja! Jeg gruer meg til å velge noen. Absolutt. Jeg er en veldig direkte person, og det vet jeg kan være irriterende for mange. Men jeg er veldig redelig. Og akkurat på dette tidspunktet, så tidlig, så går det kanskje mest på det at man ønsker å velge hvem man skal fortsette tilværelsen her på gården med. Men jeg er ikke strateg. Jeg er ikke så god på sånn... Hater sånne der politikkgreier. Så, ja, jeg får se. Kanskje jeg bare skriver navnet på en lapp, og så trekker en lapp. Fikk du snakket med henne i går? Ja, jeg har snakket med henne. Men jeg vet jo ikke helt sikkert hva hun... Hun hadde ikke bestemt seg helt, liksom. Vi må bli her. Ja. Ja. Jeg vet ikke hva Kari tenker. Hun kan velge meg for alt jeg vet. Jeg håper ikke det. Jeg håper at hun ser på meg som en ressurs. Jeg håper oppriktig at hun velger meg som andre kjempe. Det blir veldig tungt å være på gården i ukene fremover, dersom vi skal være to steinboker som står og stanger mot hverandre hele tiden. Det orker jeg ikke, så enten drar Kari hjem, eller så drar jeg hjem. Så får vi bare se hvem av oss det blir.
Jentene har pakket sekkene sine. Det er tid for andre kjempevalg. God dag. God dag. Jeg må bare gratulere først av alt da, med vel gjennomført ukesoppdrag. Tusen takk. Du får til en applaus for deg. Lote, du har vært storbonde og er fortsatt storbonde. Er det en titel du har følt deg komfortabel med å ha? Ja, jeg var litt stresset å begynne med damene mine, men det begynte å komme seg mer forferdelig. Da. Ja, Kari, du ble altså valgt som førstekjempe, og du skal ut i tvekamp nå. Mm. Skuffende å bli peket ut? Nei, det er helt greit. Noen må være først. Altså, hvis jeg skal virkelig dra opp en grunn, så kan det være enten fordi Lote ser på meg som en rival i en finale, eller fordi han er lei av næget mitt og håper at jeg taper en tvekamp. Men jeg har ikke tenkt noe særlig på det, altså. Ida, føler du deg utsatt i dag? Jeg tror kanskje alle jentene føler seg utsatt, uansett. Jeg håper jo at det ikke blir meg. Ja. Kari, ja. Tida har kommet. Mm. Du kan komme hit. Kari, du skal altså velge din motstander av de fem jentene som sitter her. Mm. Det er jo fem. Sterke jenter på hver sin måte, vil jeg tro. Absolutt. Men du må jo velge én da, som motstander. Ja. Hvordan tenker du når du skal velge motstander? Jeg er jo ikke strateg i det hele tatt, vet du. Det er det. Jeg er så i nuet. Men så slo det meg egentlig ganske greit at jeg vil velge en som gjør det slik at jeg vinner uansett om jeg vinner eller taper tvekampen. Kari, kan vi møte etter tvekampen? Straks på Farmen kjendis. Lotepus finner på nye metoder for å unngå å vaske klærne sine selv. Det er dummeste man kommer på i dag, Jaffa. Klar! Ferdig! Gå! Og storbonden bidrar med sang på markedet. Aldri var jeg dagen god, og aldri fikk jeg nattero fra kjæringa. Tiden har kommet. Kari skal velge hvem hun vil møte i tvekamp. Kari, du skal altså velge din motstander av de fem jentene som sitter her. Mm. Kari, hvem vil du møte etter tvekamp? Jeg vil møte Aylar. Det kom ikke som en bombe. Andre kjemper, Lar? Ja. Jeg tipper nok at det har noe med at hun og jeg har gått veldig tottene på hverandre i løpet av den uken vi har vært her. Men du er klar for å kjempe mot Kari? Viljestyrke kan slå mye, så vi får se. Jeg er klar. Kari og Lar, dere skal tilbringe natta i hver deres hytte. Dere andre med så vaste ting og tvekamp i morgen. Aylar og Kari, dere blir med. Ja. Ha det! Lykke til! Det var jo litt sånn rart. Jeg hadde en strategi om å holde meg unna bråk. Det funket skikkelig dårlig. Men vi er så forskjellige, hun og jeg. Vi er nesten to ytterpunkter. Og det fører til at hun og jeg går veldig lett i tottene på hverandre. Spesielt her inne, hvor vi har så lite tilgang på mat. Ja, her er skrevstua. Og inne der finner dere mat og utstyr som dere trenger til å være på hytta i natt. Dere skal dele et måltid nå.
Og i løpet av måltidet så ønsker jeg at dere skal bli enige om hvem dere som skal få et besøk på hytta. Hvordan dere blir enige om det er opp til dere. Skal jeg stå av deres? Takk. Jeg har ikke tenkt å kjøre ut et psykologisk spill, for sånt kan jeg ikke. Jeg er en her og nå-type, jeg er ikke strateg. Skulle gjerne vært det litt mer. Mens hun jeg skal dele middag med, hun er en megastrateg. For hun er profesjonell pokerspiller, og det krever utrolig mye kløkt. Dette var faktisk veldig, veldig godt. Jeg regnet med at du skulle velge meg som andrekjempe. Ja. Jeg var sånn 98% sikker. Men jeg tenkte at hvis jeg vinner, så er jeg tilbake på gården. Det er fint. Da slipper du å krangle med meg. Ja, men du er ikke der. Det er akkurat det jeg også tenker. Og nå har du feelings på det, men det er sannheten. Nei. Ja, ja. Det er helt enig. Ja, vi har veldig forskjellige verdier som vi lever etter. Jeg sa det til i dag også. Jeg tenkte, jeg vil fortsette å være på gården, men jeg orker ikke å ha en person som jeg går og krangler med hele tiden. Nei. Og da er det bedre at enten er Kari her, eller så er jeg her. Da tror jeg det blir hyggelig for begge to. Ja, og det er helt ok. Det er pragmatisk. Jeg vil prøve å unngå bråk. Eller kanskje jeg skal vurdere å bare gjøre henne skikkelig sinnet og provosert, sånn at hun har dårlig humør til i morgen. Jeg lager merke til at hun fungerer veldig dårlig når hun er irritert og sulten. Det er ikke noe problem å irritere Kari. Man kan snakke om hva som helst. Begge er sånn, ok, la oss si minst mulig for å unngå krangel. Nei, krangel. Det er ikke noe krangel. Diskusjon, da. Vi har ikke noe å krangle om, men det er bare... Diskusjon. Ja. Vi har lite mat. Lite søvn. Det er ikke så mye med det å gjøre. Vi er veldig forskjellige. Vi har forskjellig syn på veldig mange ting. Jo, men det har jo nødvendig også. Ja, i hvert fall. Skrelle potet, det gidder du. Ja, nei. Det er ganske sur. Til den jeg skreller ikke poteter, altså. Nei, men det er på grunn av at de ikke kan, da, sikkert. Du kan det jo ikke du heller, da. Se på det, halve poteten er jo her. Nei. Vi skal ha kappløp. Lavrans påstår han skal greie å springe ifra meg. Skal vi starte ned på Haugen, da, så skal vi opp og forbi grisehuset, da. Okay. Og jeg skal ri på Juno, og han skal springe. Hvis du vinner veddemålet, så skal jeg love å vaske kledene mine selv. Er det greit? Uten å lure andre. Det jeg synes det er forferdelig. Resten av livet? Nei. Nei, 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 så lenge vi er på gården. En veke fremme. Det var en veldig dårlig deal. Ikke gå med på den, altså. Hæ? Jeg kommer ikke til å vinne noen ting. Jeg gidder jo ikke å være med på noe jeg ikke uansett. Jo, du finner jo. Du kan jo se på det vaskeklæet. Det er faktisk en premiss, altså. Ja, det er det. Det er det faktisk. Skal vi møtes der nede, da? Ja. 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 Takk for maten. Takk for maten. Takk for maten. Jeg og Lotte kommer veldig godt overens, men det blir lagt merke til at han får andre til å gjøre skittentøysvasket sin for seg. Så jeg kommer ikke til å bli fornøyd hvis jeg ikke vinner. Jeg faen, jeg angrer på at dette var ikke så gjort, Kenny. Det er jo faen ikke mann å holde seg, vet du. Nei, men... Helvete, han er toppidrettsutøver. Ja, han er det, vet du. Ja. Og han er sånn, altså. Han er der for å vinne. Ja. Er du prompet i magen, eller? Jeg har jo vanvittig med luft. Ja, det er helt sinnssykt. Jeg er lekk. Det er det dummeste man kommer på i dag, i hvert fall. Er Lavrans klar til kamp? Ja. Er Lotepus klar til kamp? Ja. Dere skal kjempe. Helvete, så jævlig lenge da. Om oppvasket klær. Klar. Ferdig. Gå! Jogget du på denne, Lavrans? Yes! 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 Gratulerer! Gratulerer! Hvordan føler du det nå? Hvordan er følelsene nå? Han er ikke villig galopp. Han går i faen. Da må du vaske klær for deg selv. Nei, men jeg har jo deg da. Ikke sant?
bestemt at du skal ha besøk? Nei, altså, jeg vil ha besøk, men jeg steller meg på vrangsida hvis du vil gjerne vil ha besøk også. Vi kan godt trekke lodd om det, eller... Ja, det gjør vi. Det var en god idé. Den. Da får jeg besøk. Yay! Jeg vil veldig gjerne ha besøk. Men jeg gidder ikke å være urettferdig på det. De to kjempene skal nå dra til hver sin kjempehytte, hvor de skal tilbringe natten i isolasjon fra de andre deltakerne. Aylar har et mye sterkere og mye bedre finpusset konkurranseinstinkt enn det jeg har. Hun er tross alt en profesjonell pokerspiller og veldig målbevisst. Jeg skal slappe av, og så tar vi det som det kommer. Jeg er egentlig veldig usikker på hva jeg skal velge. Jeg vet at jeg er det letteste byttet, fysisk sett. Og alle aktivitetene her, bortsett fra kunnskap, er jeg dårligst på. Hun tror nok at jeg kommer til å velge kunnskap, så derfor så lurer jeg og vurderer jeg å velge noe annet enn kunnskap. Aylar er den som skal få besøk, og må skrive et brev som blir levert til storbonden ved hjelp av en budbringer. Nei, hun er kul dama. Veldig. Jækla stilig. Ja. Hei. Hei. Hallo. Brev til storbonden. Ja vel. Takk skal du ha. Ja, vær så god. Ha det. Hei. God kveld. Ha det. God kveld, ja. Se her, ja. Jeg er spent. Få ut de andre, kanskje. Kan man... Ja, få ut de andre, da. Oi, oi. Oi. Hei, alle sammen. Håper dere har det bra og koser dere på garen. Jeg har vært heldig og vunnet loddtrekningen for å få besøk. Ettersom jeg er blitt så glad i dere alle sammen, klarer jeg ikke å velge ut en av dere. Ber derfor om besøk fra storbonden. Håper du stikker innom. Klem. Aylar. Koselig. Ja. Veldig hyggelig. Ja, veldig hyggelig da. Mm. Nei, men da tror jeg stikker meg en gang igjen da. Gjør det da. Så får jeg ha det bra. Ha det bra. Jeg skal helse. Ja, men det var moro da. Jeg synes Lote er en kul fyr. Vi er kanskje litt ulike, men jeg liker Lote veldig, veldig godt. Jeg håper at han kan gi meg gode tips om hva som kreves for øvelsene. Og hvilke øvelser vi tror passer best for meg. Hei, hei. Hei. Det var jo et stort, fint besøk. Ja. Hva skjer? Har du begynt å legge en plan? Hun er jo fysisk sterk, så jeg vurderer faktisk ren flaks. Øks, ja. Øks. For hun kan heller ikke kaste øks. Nei, men da er kanskje... Jeg har sett at hun har sittet med gårdsboka ja, to dager men på rane. Men øks, har du kastet øks noen gang? Nei. Hvis du tar øks sånn, sånn. Opp sånn, og så må du slippe der. Ok. Men hva kreves for melkespannen din, tror du? Er det fysisk styrke, eller er det viljestyrke? Det er psykologi. Det er smerter, ikke? Det er smerte. Jo, men hvis du greier å telle til 60 inn i deg, og du teller til 60, så bare begynner du opphatt på 60. Jeg har litt å tenke på i natt, da. Men ok, så det er greit å vite. Nei, da får vi tale oss i morgen, da. Vi er med. Ha det godt. Ha det. Takk for besøk. Jo. Jeg er en fighter. Jeg er ikke typen til å gi opp. Det motiverer meg til å faktisk slå en person som har valgt meg ut i tvekamp. En som har gått meg på nervene den uken jeg har vært der. Fantastisk dag, dere. Ja, det er en gave. Åh.
helt superdeilig. I dag skal storbonden og hjelperne dra på det ukentlige markedet. Siden de klarte ukesoppdraget, har de 20 kroner å handle mat og andre varer for. Nei, men hva forventer vi av markedet i dag, storbonde? Er det noen som har noen ønsker? Er det noen som har noen ønsker? Jeg tror at jeg blir så innmari dyrt. Jeg tror vi tar alt på listen først, som vi trenger. Og hvis vi har noe ekstra, så må vi ta... Og tenker, da får vi så innmari lite kaffe også. Ja. Men det er viktig. Jo da, at vi har... En påse kaffe skal vi ha. Ja. Jeg er storbonde, og så det da. Hvis vi kommer i en sånn situasjon, storbonde, hvor vi må velge kaffe framfor å ikke stille opp med det som den gruppa forventer, så kommer jeg til å si fra. Ja, det hjelper ikke. Du er min hjelper. Ferdig med det. Nei, men jeg kommer til å si fra. Ja, det kan du bare gjøre. Det er større enn jeg som snakket til meg før. Så det faen ikke alltid det hjelper da, Hel. Nei, men det er ikke lengden det kommer an på. Det er tykkelsen. Vi kan ikke bruke penger på kaffe hvis vi ikke har kjøpt det andre som vi trenger. Hva har du så rett da nå? Jeg tror at det er greit at jeg er med som jente på dette markedet. Hvis ikke, så tror jeg at Lote hadde kommet hjem med tobakk og alkohol. Og det, man blir jo ikke mett av det. Jeg har gått noen runder med Lars for å se hva vi trenger. Og vi har funnet at vi i hvert fall må ha ingredienser til å lage brød. For det er så dritlei av de potetene. Ja. Nei, men er vi klar på å dra da? Hvem skal ta ansvar for penger? Det er du. Det er din jobb. Så gøy! Jeg gleder meg til å høre alt når dere kommer tilbake. Jeg er så spent. Hos dere! Jo, ha det! Ha det! Ha det bra! Justan Otto med låg i lag, med kjelte stå med klappa. Andra Otto med låg i lag, med slåst til hundar og katter. Aldri har jeg dagen god, og aldri fikk jeg nattero fra kjæringa. Se. I bunad. Kan du vaske litt klær til meg også i morgen, tror du? Vi må jo selge en sang. Ja, det tror du får med den. Så... Vi må bytte til å selge den. Vi må bytte en sang mot et eller annet. Ja. Bare får en påse kaffe, så får du gjøre hva du vil. Ja, faen altså, en kaffe, det skal ha kaffe. Jeg kan hette, jeg er overlevd uansett. Dere slår til i dag? Ja, vi gjør det. God dag. Har vi kommet til rette plassen? Er det gode priser? Ja, veldig bra. Kjøtt. Her er det kjøtt. Å, herregud, det er lapper. God dag. Vi skulle hatt noe salt kjøtt. Vi har noen unge, sultne karer på garn som jobber hardt. Ja. Svineknoke. Har du ikke noe svineknoke? Det hadde jeg ikke, men jeg har svinebog med knoke. Ja. Den ligger på 5 kroner for en sånn hele den der. Kan vi få den på 4,50? Da får vi den til 4,50. Yes. Får vi det til det? 4,50. Ja, det var raust. Tusen takk. Vi må prate om det samme. Tusen takk. Da får du mye snabber. Hva koster kaffe her? Har dere det litt forskjellig? Hvis dere skal mat, kaffe, det er jo det fineste. Ja. Det er dyrt. Det er 5 kroner for en hektor. 5? Eller så er det... Nei, da har jeg egentlig med meg for markedet og en posse kaffe. Da savner jeg. Og en kasse øl. Men jeg kommer til å høre på resten av gjengen. Og Ida vet hva som trengs der på dagen når det gjelder mat. Jeg har jo ikke peiling. Så jeg kommer til å høre på deg, da. Ja, men det er greit. Vi trenger mel. Har vi mer penger igjen, da? Vi trenger en kilo av hver. Ja, men det bestemmer du. Hvis du har det, så får du det. Du er sjefen. Jeg forstår noe ingenting til dette mjølet, men det er sikkert gode greier. Dette her? Ja. Ryggmel. En kilo? Ja. Tror du blir fornøyd med alt det kjøttet og alt dette her? Så bra! Hvis dere får et kyss hver på skinnene, kan han få en øl, da? Det er jo ikke ofte jeg får så flotte damer her på besøk, da. Kunne vi det? Ja, det jo gjort seg det. Ja. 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 Og så et ekstra, da. Og så får jeg det. Og så får du... Du kan få et til. Ja.
Tusen takk. Ikke to flasker nå? En. Da ble det en flaske. Det var jo veldig. Hallo, hallo, dere. Skal vi sette i gang en liten konkurranse? Vi skal nemlig ha konebæring. Og i dag så har vi da vært så heldige å få en skikkelig, ordentlig, eksklusiv presang. Det er ekte melkesjokolade. Å, herregud. Ganske stor også. Da trenger vi faktisk to mannfolk. Jep. Ja, der har vi jo to stykker med en gang, jo. Det er kjempebra. Vi må jo først finne noen koner til dere, hvis ikke dere har. Jeg kan være kone av det, ja. Da har vi en kone der, ja. Det er bra. Dere skal altså da bære oss. Så skal dere rundt der. Rundt der? Ned igjen her, og bort dit. Ok. Da kan dere starte der borte. Hvordan skal du bære her? Jeg må ligge over sånn. Ja. Ok. Klar. Ferdig. Gå! Gratulerer, gratulerer! Takk. Vel fortjent! Det der, ja, da er det bare pakke opp og kose deg. Jeg føler at dere ville ha denne mer enn meg, så jeg synes vi kan dele den. Og det var raus. Det hørtes bra ut. Tusen, tusen takk. Snubla og mistet kona i oppoverbakken. Men du vet, alt som du mister i oppoverbakken, gir deg en god medfart i nedoverbakke, så vi delte sjokoladeplata. Rettferdig og veldig raust av motstanderen. Du må synge en sang, Rote. Nei, ja. Kom igjen. Jeg tar det og introduserer deg. Folkens, ja, vi bor på gården, som dere vet. Og så er vi så heldige at vi har med oss en kar som kan synge. Men så er vi så kaffetørste. Ja. Så hvis han synger bra nok, så kanskje vi kan få bytte ham mot en liten pose med kaffe. Men nå skal vi få Lotepus, egen sang. Den første natten vi låg i lag, med kjelte stå med klappa. Andra natten vi låg i lag, med slåst til hundar og katter. Aldri har jeg dagen ro, så aldri fikk jeg nattero fra kjæringa. Så svala jeg min ganga grå, og vil etter besten ria. Kjæringen fronta i skabete verre, og kom fram på samme tid. Og aldri har jeg dagen ro, og aldri fikk jeg nattero fra kjæringa. Vær så god. Tusen igjen, takk. Kos dere ordentlig. Jo, takk. Ja, det skal vi. Ha det godt. Ha det, Arne. Ha det bra. Ha det godt. Jeg skal gjøre mitt beste i tvekampen. Hvis jeg ikke vinner, så er det ikke fordi jeg ikke vil. Jeg har absolutt lyst til å være lenge på gården. Jeg er en fighter. En personlighet som ikke gir opp. Så jeg kommer til å kjempe til siste slutt, uansett. Straks på Farmen kjendis. På tinget gir Tonje uttrykk for at det er tøft å leve så tett på mange mennesker. Jeg har aldri holdt kjeft! Ailars valg av tvekampgren overrasker de andre deltakerne. Det er jo to krøttønne begge to, så dette kan bli grusomt bra. Den som taper tvekampen blir den første som må forlate gården. Og livet på gården går videre for de ferske forpakterne. Gud, så deilig! Helt fantastisk. Se på utsikten der. Bli med Kari inn på kjempehytta, der hun deler opp- og nedturene fra den første uka på gården, eksklusivt på TV2.no nå. Storbonden og hjelperne er på vei tilbake til Storøy fra markedet.
på hva de kommer tilbake til med denne gjengen. Og så er jo sukkeravhengighet, så jeg kunne jo veldig gjerne tenkt på at de hadde med seg litt sukker. Så hvis de hadde med sjokoladekake eller boll og sånt, da er besvimt på flekken. Hallo! Det blir masse mel, masse egg. Fått mye mer enn vi skulle ha. Så vi kan lage oss et brød. Vi kommer med ting for hvertfall 30 ganger. For langjern har vært så tøffe tunne. Å, den ser ikke veldig tung ut, den der kurven, altså. Er dere veldig sterke, eller er den kurven veldig lett? Veldig lett. Mjøl! Ja! 1 mjøl, 1 kilo. Ja. Kan vi lære. Og Lars. Ja. 6,5 kilo med gris og knok. Kjøttet var helt fint, det. En svær bog. Jeg lurer på hvor jeg klarte å krangle seg til den der. Jeg hadde håpet han var salt, men han er fersk. Men vi skal klare å fikse nok ut av det. Og så har vi kaffe. Ah. Og hvem var det som klarte å få tak i kaffen? Nei. Lotepus sang en sang. For alle som var på markedet. Og så har vi sjokolade. Vi fikk halvparten. Det er for kjerringbæringa. Fy faen! Og så, han delte med oss, altså. Det er 12 biter, er ikke det? Jo. Det var kjempegodt. Det smaker som hvit sjokolade. Takk skal du ha. Å, fy faen. Go ahead. Hva godt for sjokolade? Det er en knalljobb, jeg. Fornøyd? Ja, dette her er matgillig, altså. Kari og Aylar skal snart møtes i tvekamp. Den som taper blir den første som må forlate Farmen kjendis. Aylar er andre kjempe og får derfor fordelen med å velge hvilken gren de skal kjempe i. Det går an å være her i dag. I dag er det helt nydelig. For det har ikke vært like lett alle dagene her. Jeg synes det er veldig tungt å være her. Vi jobber hele tiden, og det har vært litt sånn dårlig stemning mellom meg og Kari, og da ødelegger det også litt grann for humøret. Er det plass til både du og Kari på gården? Jeg burde jo svart ja, men jeg svarer nei. Det er ikke det, altså. Enten må hun hjem, eller så må jeg hjem. Hvis ikke, så blir det så innmari dårlig stemning. Tvekamp. Ja. Kari Jakkesson er jo ikke en enkel motstander. Nei, hun er nok av jentene, tenker jeg at hun er den tøffeste motstanderen. Øvelsene andre kjempen kan velge mellom er tautrekking, kunnskap, øksekast, melkespannholding, saging og slegge. Aylar, stunden har kommet. Hvilken tvekamp vil du møte Kari i? Kunnskap, det er jo egentlig det jeg hadde tenkt til å velge, uansett motstander. Men i og med at jeg ikke har pugget gårdsboken, Kari har gjort det, så tør jeg ikke gå for kunnskap. Jeg går for melkespann, fordi jeg har kortest armer, og jeg er veldig sterk. Jeg håper at det står. Jeg er en fighter. Det blir en veldig spennende tvekamp. Jeg tror det. Det var lykke til. Tusen takk. Jeg skal innrømme at jeg blir overrasket dersom jeg skulle vinne tvekampen. Men det motiverer meg faktisk å slå en person som har gått meg på nervene den uken jeg har vært der. Hvordan synes du første uke har gått? Jeg synes første uken har gått så bra. Det har vært veldig sånn, en veldig ren, spirituell opplevelse, faktisk. Hvordan er motivasjonen, Kari, for å vinne tvekampen i dag? Jeg er jo ikke noen konkurranseperson. Jeg er aldri med i noen konkurranser. Så jeg prøver liksom å tenke hvordan skal man gire seg opp. Og samtidig så... Jeg vil jo prøve å vinne. Men samtidig så har jeg vært her alene. Tenk på familien min, og begynner jeg å gråte. Å, nei! Å, herregud, hva skjedde nå?
Men hva tror du familien ville sagt til deg nå, da? Hvis jeg rett spurte vekkene på mamma, nå må du virkelig stå på, eller? Ja, de ler jo bare av meg, da. Fordi til og med når vi spiller vri åtteren, så er jeg en slappfisk. Jeg prøver ikke å vinne, jeg bare er med fordi det er så gøy. Men de vil jo gjerne at jeg skal stå på, jeg vet jo det. Men jeg vet at Alar er en ekstremt konkurransedrevet person. Og strateg. Folk undervurderer styrken hennes. Alar har valgt melkespannholding. Ok. Ja, det hørte jeg at hun sa hun hadde øvd på, faktisk. At hun klarte å holde i 4 minutter. Hvor lenge kan du holde det, tror du? Jeg vet ikke, jeg har ikke prøvd, ja. Det blir kjempespennende. Det gjør det. Jeg gleder meg til å se dere på tingplassen. Lykke til. Takk. Jeg kan helt sikkert ta mye mer i markløft og knebøy og sånt enn Ailar. Men hun er mindre enn meg, så avstanden fra skulderen og ut i melkespannet er mye kortere. Og hvis hun har trent spesifikt på det, så har hun et kjempefortrinn. Jeg visste at dette kom til å bli en stor reise, både personlig og praktisk. Jeg føler ikke at den reisen er fullført. Det er derfor jeg har så lyst til å være her litt til. Jeg vet at det er mer. Velkommen til det første tinget på farmen. Takk. Tusen takk. Da klarte ukesoppdraget. Yes. Yay. Det betyr at du, Lote, som storbonde har gjort det fortjent til en finalekniv. Den kan bli veldig viktig hvis du kommer til finalen av farmen. Så pass godt på den. Godt jobba. Helt fortjent, Lote. Ja. Det kan vi ikke det kanskje fortjeneste, da. For faen. Ja, nå sitter jeg her altså, sammen med en gjeng norske kjendiser som har vært på gård i en uke. Hvordan har det vært? Fantastisk. Kjempegøy. De første dagene var veldig, veldig tøffe. Det er jo veldig primitivt, så det var tøft. Men etter noen dager så har det blitt helt tipptopp. Hva var verst i starten da? Alt. Alt. Største forskjellen er mest sannsynlig at du må starte rekka mye tidligere. Skal du ha koke noe, så må du begynne med å kløve ved. Altså, alle ting begynner mye tidligere. Og skal du ha vann, så må du hente det. I stedet for å åpne krana i veggen, liksom. Petter, hvis du tenker tilbake på det første øyeblikket nede på stranda når du kom. Ja. Beskriv hvordan du tenkte på de andre deltakerne, da. Jeg tenkte at jeg klarer den der suppegjengen her å drive en gård på noe som helst måte. Det var egentlig det jeg tenkte. Og det har vi jo klart, da. Vi har jo blant annet Lotepus her, som har vært en formidabel storbonde, som har loset oss litt gjennom her. Hva tenkte du når du så han første gang? Jeg tenkte, hvor pokker er det gravd frem den der nissen her, tenkte jeg. Han der har jo ikke, kan jo ikke gå løs blant folk noen gang, tenkte jeg. Nei, da tenkte faen meg, jeg så deg også. Ja. Men så har jo vi blitt ganske gode kompiser, da. Ja, du er jo, vet du, snart mann du nå. Ja, jeg har det. Så han har tatt på seg jobben og gror litt hår på brystet mitt. Det er stor oppgave, det, Lote. Ja, det gjør seg ikke selv. Det, Lote, helt ærlig, hvordan har det vært å være storbonde for den gjengen her? Ja, faktisk var 1000 ganger bedre enn jeg trodde. Det var kjempekjekt, og de har stått på og ville prøvd å jobbe så pokker enn så. Jeg skal slutte å si at østlendinger er helt ubrukelige, i hvert fall. I løpet av få dager så har det gått fra å være nesten ukjent for hverandre til å dele seng. Hvordan har denne overgangen gått, Tonje? Det eneste som kanskje har vært nytt, sånn sett, er det å leve så tett på så mange folk. Hva er utfordringen med å være sammen med så mange andre, da? De aldri holder kjeft. Men jeg er vant til å bo på vidda med 1 mil fra nærmeste nabo. Så det å være med en sånn stor gjeng, da, det er litt utfordring for meg. Om litt må Kari eller Ailar dra hjem.
hvem av deg er viktigst å beholde på gården? Vi kan begynne med deg, Ingeborg. Kari. Selv om det kan bli litt mye av og til, så tror jeg nok at det er hun som har det meste å dra på. Tore? Ja, jeg mener også Kari. Er gull verdt her inne. Hun har en morskjærlighet, da, som jeg liker. At hun tar vare på. Så kan man være sur på mora si mye. Men hun er der med kjærlighet, og de tingene hun sier, sier hun fordi hun vil noe godt med det, da. Lotte? Nei, jeg mener at Ayla skal være jeg. Kari er et spektakel for meg uansett. Hun er allergisk mot mannfolk og alt av gangen. Hun orker det. Hun ryker tottene på hverandre uansett. Om litt blir det klart hvem som får bli, og hvem som må dra. Kari og Ayla er på vei hit. Velkommen hit, begge to. Takk. Takk. Hei, folkens. Hvordan har det vært for dere uten Kari og Ayla? Stille. Stille. Ingen krangling. Ikke noe bråk. Nei. Nesten så begynte det å kjedele på å gå ut på gåse magla en gang. Og ingen så kragla, og ikke gjør noe ting i går. Ja, vel. Jeg kommer vel tilbake, altså, men da vet vi livet igjen, tenker jeg. Så lenge vi ikke er her sammen, så blir det nok en hyggelig... Så blir det kanskje lettere dager. Forhåpentligvis, fremover. Er det noe dere vil si til gjengen før vi starter? Jeg savner dere veldig mye. Det er utrolig rart hvor glad man kan bli i noen på så kort tid. Det blir jo veldig intenst når vi er sammen døgn rundt. Kari? Alle dere ti er redelige folk, som jeg har høy respekt for. Det var det. Kari og Ayla skal straks ut i kamp. Ayla har valgt melkespannholding. Hvem av deg tror dere har størst sjanse til å vinne? Lars? Fryktelig spennende. Jeg har ikke peiling, rett og slett. Det er jo to kruttønner begge to, så dette kan bli grusomt bra underholdning. Er dere klare? Ganske. Da er vi klart til tvekamp. Kari og Ayla, dere skal møtes i melkespannholding. Øvelsen har enkle regler, men er fryktelig tung. Og denne dag, som tåler mest smerte, vil vinne. Spannet skal være i rett vinkel ut fra kroppen. Klarer dere ikke å holde posisjonen ordentlig, så må jeg til slutt slå en av dere ut. Er reglene forstått? Ja. Ta tak i håndtaket. Løft! Vi har passert ett minutt. Kari, litt opp med armene. Tre minutt passert. Minutt passert. Dette er veldig bra. Begge to, strekk deg opp. Jeg får det ikke strakere enn det her, altså. Det er ikke noe bøy i albuen, det her. Her utholdenhet. Kom igjen. Seks minutt passert. Den er sterkeste kvinnetiden noensinne i farmen. Kom an, Ayla. Ut med armene, Ayla. Venstre armene.
Det er for jævlig vondt. 8 minutter! Stram ut armene, begge to. Ut med armene. Alle har venstre armene. Stram ut. Kari, kom igjen. Lopp med armene, Kari. Flate rullene der. Nei, du må stram ut armene, Kari. Kari, du må stram ut armene. Siste sjanse. Venstre armene. Stram ut. Kari, kom igjen. Beklager, Kari. Kanskje det er godkjent. Okay. Ja! Yes, takk! Gratulerer, Aylar. Du vant tvekampen mot Kari. 8 minutter og 27 sekunder. Det er helt fantastisk innsats, men det er Aylar som får fortsette på farmen en uke til. Aylar, du kan gå bort til resten av gjengen og ta imot hyllesten. Ja, kjempebra. Det er bedre enn gutta, liksom. Hvilke ikke kan flytte mye. Det er helt rått. Jeg skal faen ikke gi meg. Det er ikke meg å gi meg. Og med det så er jeg de ti på farmen over. Ja, nå skal jeg hjem til gutta mine, og det er jeg veldig glad for. Skulle helst blitt her en uke til. Men du, før du drar, så må du ta skikkelig farvel. Det er jo en hyggelig gjeng. Ja, ja, ja. Virkelig en flott gjeng, altså alle ti. Jeg hadde jo mest lyst til å bli, men jeg hadde også veldig lyst til å dra hjem. Ha det godt. Ja, det er bra. Men jeg prøvde å vinne, så Aylar vant en real seier. Det føltes veldig bra å vinne tvekampen, men jeg hadde bestemt meg på forhånd. Så har jeg en liten djevel i meg, og hun ville slå Kari, fordi hun har gått meg skikkelig på nervene her inne. Så det var en seier. En av dere må på en måte... Ja, nå blir det rolig, vet du. For nå er det ikke to gjerninger her. Nå er det bare én gjerning. Ja. Hvem skal jeg bråke med nå, da? Wow! Det var noe av det flotteste jeg har sett med de kvinnene. Men må vi ta ut denne svære greia? Hva er det for noe? Det er den som varmer opp. Vi begge to hadde så superlyst å sitte i en stamp og bare kose oss og være oss to. Og så var det så morsomt, for plutselig så fikk vi jo to kuer som fulgte etter oss. Dere har jo hele sjøen, jo. Åja. Shit, hva gjør vi nå? Jeg har aldri suttet i en stamp. Så derfor så skjønte jeg ikke den der V-greia. Jeg trodde faktisk man fyrte under på en eller annen måte. Det brenner jo inn i denne. Ja, ja. Det er kjemperomantisk, det her. Jeg tenkte liksom vi skal ned rolig og stille og bare slappe av og kose oss litt. Ja. Hallo! Og så plutselig så kom jo det to fantastiske prinseroene i solnedgangen. Det var helt magisk utsikt. Nei, hjelp! Det er ikke mulig! Men dere har tatt bort den nå? Nei, vi holder på å prøve! For at da kommer det til å få minnet av farmen for resten av livet, altså. Men kuren har drukket opp alt vannet. Er det en av hullene? Ja, ja. Og så bærer du bare på den siden, og så bærer vi en klær. Fy søren, så digg oppi der. Ja. Og så bare setter vi ned på stranden, da. Ja, ja. Kos dere. Dere får godt bad. Tusen, tusen takk. Wow. Var det varmt? Det var helt sjukt digg. Må jeg glede meg? Å, herregud. Det er litt sånn grums på bunnen. Ja. Det er vi vant til. Ja, masse grums. Litt sånn. Åh.
Gud, så deilig. Nå er det ganske digg å være her. Ja, helt fantastisk. Se på utsikten der. Men den utsikten var bare helt utrolig. Den har jeg heller aldri sett i hele mitt liv, og jeg har reist over hele verden. Det der, det var noe spesielt, altså. Wow. Gud, det er helt utrolig. Ja. Neste episode av Farmen kjendis i morgen 21.40. Deltakerne får vite hvem Kari har valgt som ukens storbonde. Vervet går til... Hvis jeg blir storbonde, så får jeg panikkangst. Jeg vet hva det innebærer. Når en av grisene skal slaktes, blir det en tøff opplevelse for Vendela. Jeg vet at det er liksom det man gjør på gård, men... Eller... Og Petter fortsetter sin reise mot å bli mann. Kjør! Bli med Kari inn på kjempehytta, der hun deler opp- og nedturene fra den første uka på gården, eksklusivt på TV2.no nå. Vinneren av Farmen kjendis vinner en ny Kia Sportage med unik 7-årsgaranti til en verdi av 370 000 kroner. Bilen er levert av Kia Norge.